Og der løste Jessica Fletcher nok et problem. Hvis noen lurer på hvordan søndagens fjernsynstilbud ser ut, så kan vi løse det problemet. Vi starter allerede klokken 8.30 med friidrett, verdenscup i Canberra. Og den sendingen var cirka 2 timer. I søndagsmatinen klokken 15 viser vi den jugoslaviske forestillingen «Mannen som åt ulven». Og denne mannen er mer opptatt av å lage treskulpturer enn av å produsere de vintønne landsbybeboerne trenger. Så 16.05, Rock on the Dock, og dette er de innslagene som ikke fikk plass på sendeskjema under den direkte sendingen. Barne-TV kommer klokken 18 og 18.15 fraglene. Så 18.40 kan vi møte ville drøvtyggere med fart og spenst, nemlig hjortedyr. 1910 filmavis fra 1948. Søndagsrevyen 1930 og 2020, det første av 4 programmer med gode råd for amatørteatergrupper som vil lage revy. 2050, tredje del av jazzhistorien i Gartnerveien, og i morgen er det pianistene som kommer. Sportsrevy 21.30 og 22.05, de som tapte i Vietnam. Kveldsnytt til slutt i morgen 22.50. I radioen er det nå musikkpanelet som er på lufta, og det vil si at lytterne kan ringe inn og stille spørsmål vedrørende populærmusikk av i går og i dag. Og ved telefonene sitter Geir Hamnes og Erik Heyerdahl. De svarer på spørsmålene så godt de kan og spiller grammofonplater innimellom. De fortsetter med det til klokken 1, og så fortsetter P1s nattradio etterpå. Vi håper dere har syntes vi har gitt dere et godt og variert programtilbud i kveld. Hvis ikke det, så har vi én mulighet igjen. Kjærlighetens kraft. Eller The Power of Love, som Jennifer Rush kaller det. Med det takker vi våre seere for i dag, og ønsker hver enkelt en så god natt som mulig.